Ja, hei sann, du har lurt på Simen Vassau. Er han til stede? Det er min. Simen Vassau. Ja, nå ser jeg i hvert fall ikke kommet ennå, men da har jo vi en kjernetid frem til klokka ni. Og så ser jeg at det står et møte fra 9 til 10 i dag. Ja, det som er veldig viktig, det har vært nå en sånn sakkyndig rapport som har blitt gjort i saken han er saksbehandler for. Så kommer det tydelig frem at Simen har ikke sendt personen ultralydbildene som var tilhørende sak. Simen har ikke sendt ultralydbildene som tilhørte saken, for det stendet på sakkyndigrapporten var han er basert på. Og det stendet kun journalet og skriv, og ikke ultralydbildene. Så det er jo ganske alvorlig at Simen Vassaug, som er saksbehandler, ikke sendte inn ultralydbildene til den som skulle gjøre en sakkyndigrapport i saken. Ja, men vet du hva, dette her er sånn du nesten må ta med han, tenker jeg, så da må nesten prøve å få ringe igjen. Nei, men hvis du sender han en melding om han kan ringe meg, for det at jeg må nesten ha, du skjønner, jeg har pasient og brukerombud inne i bilder, så, og litt så forskjellige andre ting som foregjeng i denne saken, så det hadde vært greit om han kan ringe meg tilbake og så gi meg et svar på det. Har du saksnummeret ditt? Nei, men du finner det på 2.6.77. Skjønner jeg, må jeg gå inn på et nytt bilde, så kan du forvente et litt øyeblikk. Skjønner. Andre i 6.77. Ja, navnet de klar. Og så 43655, og navnet mitt er Helena Irene Mikaelsen, og det gjelder saken står som sykehusfeil, medisinsk abort, eller medisinsk abort. Ja, ja. Okay. Ganske alvorlig å holde tilbake noe så viktig dokumentasjon. Ja, vet du hva? Når jeg sitter og ser på saken her nå, så har han sendt deg et brev i går. Ja. Har du fått den? Ja, men det er han som står, han har skrevet et brev der han har sendt saken til helseklage med en sakkyndigrapport. Ja. Og det jeg forteller til deg, at det Simen har gitt inn til det, altså Simen har unnlatt å gi inn til den sakkyndige som har lagt den rapporten. Ultralydbildene har lagt i saken, både fra 21.2. og 9.3. Så hvis du ser på begynnelsen av den sakkyndige rapporten, så står det... Nei, jeg får ikke gått inn i det. Nei, ok. Nei, men det står rapporten er basert på. Så står det kun journalene og skriv, og ingen ultralydbilde. Og det er jo ultralydbildene som forteller den faktiske informasjonen om fosterets størrelse og hvor langt det var gravid og alt sånt. Nei, ja, som ikke var sendt den personen som gjorde den sakkyndige rapporten. Ja. Så rapporten er jo da laget på manglernes dokumentasjon, som er veldig relevant. Ja. Så da blir det egentlig en ugyldig rapport. Nei, da sender jeg over den, så hører du fra han. Ja, takk skal du ha, ja. Ikke, bare hyggelig, ha det.